Onsdag 25. november 1896 var festdag i landsdelen vår. Det var dagen for den offisielle åpningen av Setesdalsbanen. I om lag 5 år hadde anleggstida vara. Den 21. juli 1891 hadde kongen, som den gangen var Oscar den andre, teket første spadestikket på jernbaneanlegget. Anleggsdrifta hadde gjeng greit unna når en tenker på det hjelpebehov som de den gangen hadde. Og i 1895 kunne det settes i gang prøvedrift på den 44 kilometer lange strekningen mellom Kristiansand og Hegeland. Men åpningen av hele banestrekningen var altså år etter, den 25. november 1896. Festtoget, som den dagen drog oppover med Byglandsjord som mål, stoppet på stasjoner og stoppestar. Folk i alle aldre var møtte fram i sin fineste stas, viftet med flagg og ropet hurra for de nye framkomstmidlene. På Byglandsjord var folkemengden stor, og politikere fra hele dalføret samlet. Statsminister Hagerup hadde ansvaret for den høytidelige åpningen og talte om den løftestang de nye framkomstmidlene kunne bli for distriktet. Som filmen syner er vi på Grovan stasjon. Grovan var frem til 1930-året en liten stasjon på Setesdalsbanen. Det var Øst Riveland og deler av Birkenes og Vegusdal som naturlig sokna til denne stasjonen. I 1938 ble Sørlandsbanen åpnet til Kristiansand, og nå ble Grovan endestasjon på Setesdalsbanen med omlasting av folk og gods. Grovan ble et knutepunkt og en stor arbeidsplass. Mange setesdøler har ennå minne om opphold og ventetid på Grovan, på vei hjem eller ute i været. Som vi nett så på filmen, var det kålfylling på Grovan. Ellers fylte de kål på Hegeland og på Byglandsjord. Vi vil ta en tur med Setesdalsbanen opp til Byglandsjord og ned til Kristiansand. Vi stanser på stasjoner, møter folk og prøver å få et inntrykk av den pulsåra Setesdalsbanen var i dalføret vårt gjennom 66 år. Så har vi tatt med en del vinterbiletter, og mot slutten av filmen ser vi siste toget som gikk til Byglandsjord. Filmen er sett sammen av filmbiter en har lånt inn fra amatørfotografer i distriktet. Vi har begynt oppstigningen mot Hegeland. Mellom Grovan og Hegeland stasjoner var avstanden 24 kilometer, og stigningen 128 meter. Jernbanen fylte ultravassdrag i vakker, men vild natur. Problemer kunne bli store når snøen la seg djup vinterstid, og lokomotivet kjørte seg fast og ble stående i dagevis. Ja, i februar 1900 ble toget stående i 3 veker, blir det fortalt. Vi har kjørt frem omkring Sjå og er nå ved Vrengen, der det var særlig vanskelig å komme frem vinterstid. Her ligger Beihølen, hit oppgår museumsbanen, en bane som binder sammen nåtida med den tida da Setesdalsbanen var hovedferdselsåret i dalføret. I det jubileumsåret vi nå er inne i, arbeider det med å forlenge museumsbanen opp til Røyknes. Vi
Øvre Børes Island i Iveland, sokna til Røyknes. En tettstad med to butikker vokste fram rundt denne stasjonen. Særlig skjøt utvikling av fart på Røyknes under bygging av Nomland kraftstasjon omkring 1920. Og når godstrafikken på Setesdalsbanen nådde en topp, nett i 1919-20, så kom nok det mye av den store godsmengda som kom over Røyknes stasjon til dette anlegget. Lokomotivet med godsvognene på slep, tøffet frem om Beinstveit lasteplass. Her var sagbruket, og banen hadde sidspår inn dit. Vi nærmer oss Iveland stasjon, og toget bukta seg gjennom skarpe kurver. De skarpeste på hele banestrekninga. Kommunene i Dalføre ville gjerne ha så mye av banelina som rå på egen jord. Bygden og kommunestyret prøvde å dra hvert til seg. I Iveland ville de gjerne har banesporet på østsida utfart. Men først på Hundnes kom det til å krysse åna. Setesdalsbanen kom ikke på Ivelands grunn i det hele. Ivelands stasjon lå i Hegeland, men navnet forteller at denne stasjonen var et Ivelandsbygda til banen. Veg ble bygd fra Skajørgrena med bru over Otra ved Kattefoss, en bru som ble ferdig få dager før den høytidelige baneåpninga i 1896. Om Setesdalsbanen ikke gikk gjennom Iveland, så ble nok de nye samferdselsmidlene ei dør mot omværet for ivlendingene, lik så mye som for folk ellers i dalen. Folk i dalen hadde sett fram til å få bane. Vegene var ringe, og næringslivet blømte ikke. I 1888 hadde Gunnar Rysstad skrevet diktet Setesdalsbanen. Han er så lang denne Setesdalen, du gjeng deg trøtt og lei og galen. Der er bakke opp og bakke ned, du gjeng og verker i hver en le. De menn som sitter i stortingssalen, nå lyter hjelpe på Setesdalen. Folk sukker sårt ifra sør til nord, lat oss få bane til bygglandsjord. Her er så dødt, du må meste fele, det hjelper lite hvor sårt vi trele. Med hogen tung og med armen sår, de auker gjeld inn fra år til år. Her er skog og fosser og vene lier, men bonden krauna før kleine tider. Her er feite beit og malm i fjell, men lite lønnsamt er alt vårt stell. Ja, lat nå eim hesten lasse drage, så vil jeg tru at det skal seg lage. Så vær der arbeid for store og små, som nå er nøyde til reise ifrå. Og mange kjem som vil dalens gåe, og der er ikke smått det vi hever og bjoe. Så fagre lier og fjell og fjord, må det leitas etter i sør og nord. En brødkasse fra Kile Bakeri skal vi tog i dag. Kanskje skal brøda til Evje der brødrene Gullestad selger kilebrød. Søren Stedal, kretturhandler og kjent personligdom i Hegeland, på vegen med handkjæra si. Salve Birkeland og Ola Roland i gildsamtalen. Mange lange og strie turer hadde banevakterne. Lina skulle inspiseres før toget kom. Om somrene når brannfaren var stor, måtte de følge etter damptoget og se til at lokomotivet ikke sette brann. Thank you.
Mellom Kiel og Fennefoss hadde dampbåten Bjoren gjengen fra 1867 av og frakta gods og personer. Men da banen kom, var jobben på Kielefjorden gjort. Bjoren ble delt i to og frakta til Byglandsfjorden for å gå i rute der, sammen med broren Dølen. I Kiledalen krysser veg og bane. Da jernvegen ble bygd, rådde hestenvegen. Men bilene kom og vokste seg større. Jernbaneundergangen i Kiledalen ble en flaskehals, et nålauge, der de største lastebilene ikke kom fram. Filmavsnittet som jeg her ser er fra 1960, og bussen på veg fra dalen til byen var en av de nye Setesdalsruta. Om få år skulle disse bussene ta over etter reimhesten. Hornsund er første stoppestaden i Aust-Agder fylke og Hornnes kommune. Det var Fergesund, vestre del av Iveland, sokna til Hornsund. Når soknepresten skulle til kirke i Iveland, fylte han toget fra Evje til Hornsund, ferja av Otra og fikk hesteskyss til Birketveit. Navnet Hornsund og Moisund var nye navn som kom med jernbanen. Heiegardene vest i Hornnesbygda sokna til Moisund stasjon. Og her var Fergesund over til skrivergarden Klepp. Gards nummer 1 i Evje kommune. Poståpneren på Moi, Helga Moi, hentet postsekken som kommer med postvogna. Posten kom med toget hver føremiddag. En eller to funksjonærer fylte toget hver dag og sorterte posten på vegen. Folk kunne levere brev og pakker på toget, og brevet ble stemplet med Setesdalsbanen. Alle stasjonsmeistre hadde til oppgave å rapportere inn temperaturen hver morgen. Og Moisund var kjent for å være kaldeste staden på banestrekninga. Det blir fortalt at særlig én stasjonsmeister sette seg ære i å ha kulderekorden. Det var vassfylling på Moisund. Vattenløyta ei ellers fylle ofte på stasjoner og mellom stasjoner. Hornnes ligger midt i været i Herm og Johannes Garet regner sågemennene sine. Her var ting fra gammelt, og på Hornnes bodde futen for Vestre Gråbyggelag fra 1865 til 1919. I 1918 fikk bygda landsgymnas. Nær stasjonen ble det bygd hotell, bokhandel og bakeri. Ikke lite trafikk gikk fra Åseral gjennom Dåsvarsdalen til Hornnes stasjon. Hit gikk Åseralsruta fra 1924 av. Jernbanelina ble lagt over Otra ved Hornnes. Enda Hundøland igjen hadde sett banen hadde gjenge gjennom Dåsnes og først krysset åna ved Fennefoss. Det er motorvogna vi her ser. To slike ble sett inn i persontrafikken på Setesdalsbanen i 1927. Kvinna i Setesdalsdrakt vi ser stige ombord var Tora Kjetser, født Nomeland. Jon Uleberg, som fra 1961 kjørte post i Dåsvarsdalen til Kjetser og Tveit, har også i dag fengt postsekk med toget. Mellom Hornnes og Evje stasjoner hadde en to stoppestad, Fjordveien og Evjemoen. Evjemoen holdeplass lå lengst nord, ved gamle leiren. Fjordveien holdeplass lå der hovedporten nå ligger. Ved Fjordveien holdeplass gikk fra gammelt veg ned mot Otra, der de ferget over til Fare i Hornnes. Evjemoen ble åpnet som eksersplass i 1916 og fikk sitte og seie for trafikkgrunnlaget på banen. Dramatisk ble auken under krigen da det jamt var stasjonert flere tusen tyske soldater på Evjemoen. Evje stasjon ble lagt ved Berkelands bru. Her lå i 1896 Hotell Dølen og et par bostadhus. Ellers var det Furuskogen som rådde grunnen. Men rundt stasjonen vokste Evje sentrum opp, med forretninger og bostadhus. Fra butikkene kom de daglig til stasjonen med handkjernene sine for å hente varer. Her ser vi Knut Lund hente varer til Torgeir Lunds forretning. Evje er og har vært et trafikknutepunkt med samband oppover og nedover langs dalføret og på tvers av dalen østover og vestover. Sommeren 1962 kom Arnardo med sirkuset sitt til Evje. Men elefantvogna kom ikke gjennom nålauget i Kildalen og løp gjøre vennereis. Men Arnardo visste råd,
sende dyra med Setesdalsbanen. En forpasselig fotograf var på staden og ga det stolte dyra et varig filmliv. Rundt Evje stasjon var det hektisk aktivitet, sent og tidlig. Her fikk en også et sosialt sentrum. Toget var en kulturfaktor, er det sagt. Særlig må vi nevne kveldstoget. Da møtte folk opp for å få med dagsavisene hjem. I god tid kom folk for å høre nytt og gode historier. På benkene i venterommet samtaler de om det som til ei hver tid var fram i tida, medan de venter på Fædrelandsvennen, Sørlandet, Agdertiden, alt etter politisk farge. Rundt stasjonsbygningen på Evje kunne en ellers sommerstid glede seg over et vakkert hageanlegg. På vei til Byglandsfjord kjører vi nå ut av Evje sentrum og passerer Sindremoen. Neste stans er Flatebygde Stoppestad ved Evje kirke. Her steg flatebygdinger og folk på vei til og fra Flåt gruve av og på. Landskapet til venstre blir kallet Myrene, og til høyre ligger Bjønnefjell. Her satte toget fyr i 1905, og det utviklet seg til en storbrann de lenge gikk ord om. Vi ser Byglandsfjorddemningen og kjører inn i Bygland kommune. Garen ved sørenden av Byglandsfjorden heter Vassen, men stasjonsnavnet der banen møtte fjorden og fikk sitt endepunkt ble Byglandsfjord. Vi er nå kommet til porten til det egentlige Setesdal. Både landskap og kultur skifter karakter her. Også rundt stasjonen på Byglandsfjord vokste det fram en tettstad. Her kom sagbruk, hotell og butikker. Bussen vi ser venter på å få frakte folk som har kommet med tog i dag via oppover dalen. Lutlaget Setesdal automobilruter ble skipet etter første verdenskrigen for å trafikere dalen fra Byglandsfjord til Hovden. Bussen vann over dampbåtene Bjorden og Dølen i kampen om frakt av passasjerer og gods. Men da banen først kom til dalen, var det disse einbåtene som bar trafikken videre sommerstid til Bygland, til Ose, og når det var høg vassstand helt til Granheim. Personalet som kom opp med kveldstoget lagt overnatte på Byglandsfjord. Her var også lokomotivstall. En tid arbeidet det lokomotivpusser i full stilling på Byglandsfjord. Kål og røyk sulka til lokomotivet, og messingen måtte skine og holdes blank. På Byglandsfjord hadde de selvsagt svingskive, og lokomotivet ble snudd for å gjøre vennereis til byen, eller til grovene etter 1938. Nytt kål fylles på før turen er ned dalen. Og som vi snart ser på filmen, ble lokomotivet tømt for slagg. Det er Jens Senum vi her møter, kjent tømmerflåter, og bor til den ikke mindre kjente Otto Fipp. At han har balansert på flytende tømmerstokker før, trenger ingen tvile på. Det ser ut til å være sliptømmer som i dag blir dreget opp av vattnet, for å fraktes med jernbanevogn ut til dalen. Hunsfors fabrikker hadde i 1897 gjort kontrakt med NSB om frakt av tømmer fra Byglandsfjord til Vennesla. En kontrakt som ble fornyet i 1930-årene.
Men storparten av tømmeret var nok Otraelva på sin breie rygg ut dalføret. Helt fram til lastebilene overtok transporten. Skurtømmeret fra Setesdal ble tatt i land fra bom på Byglandsfjord og gikk til Byglandsfjord sagbruk og høvleri, som ble bygd i 1898. Produkter fra saga ble lastet opp på godsvognene. Saga var avhengig av banen, og banen fikk saga som en viktig del av trafikkgrunnlaget sitt. Vi skal snart se opp jorden ligge ved kai på Byglandsfjord. Båten ser gammel og sliten ut i dag. Først ble han utkonkurrert av banen på Kilefjorden, og på Byglandsfjorden måtte han gi tapt for bilruta. En del år har han i Olav Fransson Syrtveits eie gjeng i rute til garen på vestsiden av fjorden. Det kan se ut som undergang og opphogging venter, men så gikk det ikke slik. I 1994 stod jorden opp til nytt liv, og nye turer på Byglandsfjorden og Åraksfjorden. Båten var restaurert under faglig leding av Riksantikvaren, til glede for alle med sans for viktige kulturminner. Vi er på vei ned til Kristiansand og kjører snart inn i Evje kommune, der første stoppestaden er Syrtveit. Den store arbeidsplassen i Evje var vi gjennom mange år Flåt Nikkelgruve og Evje Nikkelverk, som på det meste hadde over 300 personer på lønningslista. Banen transporterte koks opp til verket, og Nikkelmakte ned til Kristiansand. Det var selvsagt sidespår til Nikkelverket, og mange ekstra tog gikk hit. Gruva og banen var i høy grad avhengig av hverandre. Drifta i Flåtgruva, som var kommet i gang i 1872, laut stans i 1894. Utgiftene var for store. Setesdalsbanen reduserte transportutgiftene mellom Kristiansand og Evje til rundt rekna en sjettedel, og de nye transportmidlene var nok en avgjørende grunn til at drifta ble teken opp igjen i 1899. Fjellet i Evje er kjent for å være rikt på verdier. Da banen var kommet, tok feldspattdrifta seg opp i bygda. I nokre av fjella er det teket ut store mengder kvarts og feldspatt. Mange av arbeiderne på smeltehytta ved Fossvik arbeidde i feldspattbrudd i perioder det ikke smelta nikkelkonsentrat. Særlig mye fikk feldspatten å si i de åra gruvedrifta på Flåt lå ned, i åra 1920-27. I de åra bygde de feldspattmølle på Evje, og det var selvsagt ikke tilfeldig at hun ble lagt ved jernbanestasjonen. På vei ut av Evje kommune gir vi en liten stans på Evjemoen, eller rettere sagt Bjordaveien stoppestad, der poststyrer Leif Birkeland sender post fra mannskapet i militærleiren. Toget kjører over Hornnes bru, der Otra vier seg ut i Breiflå. Brua var 137,5 meter lang og hadde 5 spenn. Nå i 1996 har Evje Hornnes kommune inne søknad om tilskudd til restaurering av brua. De håper arbeidet kan bli utført neste år. Hornnes er skogsbygd og kjent for fint tømmer. Og det var skogsprodukt som dominerte godstransporten fra Hornnes, noe som filmen gir oss et godt inntrykk av. Vi mener planken som ble lastet ombord på godsvogna må komme fra grunn av Hornnes et sagbruk nær stasjonen. Vi trenger nemlig kjensel på karrene som jobber. En stor stabu var bygd ved stasjonen. Det ble stav som var skåren på sagen i Hornnes, eller tilkjørt gåserall, lagret før han ble lastet på jernbanemål. Vedprops og slip ble jo sendt med toget fra Hornnes bygda til byen. Vi nevnte ikke skogsprodukt på vegen vår gjennom Evje, men Evje var også skogsbygd. Hadde to sagbruk med høvleri, og på stasjonsområdet på Evje var bygd to stavbuer. Neste stasjon er Moison, og på Moison stasjon ble det eksportert skogsprodukt som over Evje og Hornnes stasjoner. Moi hadde sagbruk, og både fra Evje siden av Otra og fra Heiegaren i vest ble de kjørt inn
mye stav og andre skogsprodukter i den stasjonen. Under krigen øket trafikken over Moisson, av de tyskerne hadde ammunisjonslager, bensinlager og fangeleir for russere her. Arbeidstjenesteleiren på Hannasfeltet sokna også til Moisson stasjon. Men det var fra Hegeland stasjon der vi nå kjører inn. Det som avgjort ble sendt mest stav. Her var bygd hele 11 stavbuer, og i høgsesongen sendte de nedover mange ekstra tog fra Hegeland. Og stavkongen, ja det var Jon Ropstad som vi her ser. Og her ser vi Søren Stedal, som vi møtte på vegen vår oppover, lei ei noe motvilje og ku, ombord i en kretturvogn. En dag hver veke gikk det kretturtog nedover fra Byglandsjord. Særlig om høsten kunne det være mye dyr med disse togene. Mye godstrafikk til og fra de indre bygdene i Vestagder gikk over Hegeland. Molybden fra flottoppgruva i Grindheim til dømes ble sendt fra Hegeland stasjon. På Hegeland var i alt 1260 meter sidespor, og mange vogner kunne stå der og vente på å bli lastet opp. God kunde for NSB var Kristian Frivold, som drev største sagbruket på strekninga vår nedsett av Byglandsjord Dampsag. Han hadde jo trevarefabrikk. Vi er kommet ned til Røyknes. Etter det vi fikk opplyst, ble det ikke sendt så mye mjølk og fløte med toget fra noen stasjon eller stoppestad som fra Røyknes. Filmen vår er teken opp etter 1938, og derfor må vi skifte tog her på grovene. Vi følger Sørlandsbanen siste biten av turen vår innad til stasjonen i Kristiansand. Sørlandsbanen fylgde i hovedsak samme trasé som Setesdalsbanen hadde fylgt mellom grovene og byen. Da statsminister Hagerup åpnet banen i 1896, sa han mellom andre, sitat, «Med store forventninger i møte ses den nye samferdselslinjes frukter for næringslivets utvikling, så vel i by som bygd», sitat slutt. Vi håper filmen vår gir inntrykk av at Setesdalsbanen bar frukter for distriktet, og at banen sette fart i næringslivsutviklingen på mange områder, ja var en føresetning for mye av produksjonen i dalføret. Men etter hvert ble banens i fremtid uviss. Da Sørlandsbanen kom, fikk en dyr omlasting på grovene. Den omfattende trafikken mellom Kristiansand og Vennesla ble ikke lenger godskreven Setesdalsbanen. Det ble jo underskudd på banedriften, underskudd som bare vokste seg større år for år, og materiellet ble mer og mer nedslitt. De som kjempet for banen så at han måtte få normalspor for å ha i fremtid. Og så sent som i 1949 gikk flertallet i jernbanekomiteen inn for ombygging til bredt spor. Samme standpunktet hadde stortingsrepresentantene fra Agder. I denne delen av filmen ser vi Setesdalsbanen gå gjennom idylliske vinterlandskap. Men for lokomotivføreren var vinteren slett ikke alltid idyll. Vi har nevnt året 1900, da toget sto i 3 veker. Andre rike snøvintre det går ord om at toget kjørte seg fast og ble stående, var 1925, 1937, 1951 og 1954.
Vi gjeng inn i barntoget på Evje 17. mai 1957. Vi tar med glimt fra denne dagen, for i bilkortesjen senere på ettermiddagen demonstrerte det lokale husmorlaget med krav om at Dalen måtte få ha jernbanen sin. Vi ser Astrid Kile og Jorunn Lie dra lokomotivet, og fyrbøter var Kari Klepp. Men 13. januar 1960 gjorde Stortinget mot ni røyster vedtak om at Setesdalsbanen skulle leies ned. Søndag 2. september 1962 ble dagen da siste toget gikk. Dagen før er Evje skole med rektor og skoleinspektør Torgrim Dåsnes møtt opp for å ta farvel med Setesdalsbanen. Vi ser eleven Lars Kile henge krans på lokomotivet, en krans som er teken vare på og som var bunnen av lyng og blommer plukka av morens Astrid. Femteklassingen Bertha Rokstad er feng æra av å gi blommer til lokføreren. Eleverne til Ola og Uleberg vinker til toget som kjører ut av stasjonen. Og Søren Kallhovd og Knut Reidar Dovland fotograferer og filmer. Grobane 2. september 1962. Folkemengda er stor. Mellom de mange frammøtte ser vi seks ungdommer fra Vennesla, staselig kledde i drakter som likna mye de samfunnstoppene hadde båret, som fylte festtoget i november 1896. Siste ordinære toget hadde gjengt dagen før. Toget som nå ruller ut fra Grobane stasjon, har den ene store oppgåva. Ta farvel med distriktet Setesdalsbanen har tjent. Takke for samarbeid gjennom 66 år, med rik utvikling og store forandringer. Toget hev denne spesielle søndagen 8 vogner, og hadde plass til 600 mennesker. Bare et fåtal av de som ønskte å bli med, fikk plass. Bilene kjørte parallelt med toget i stort tal, stoppet på stasjonene, for å ta med seg så mye av hyllingsfæra som råd. En merkelig blanding av feststemning og gravferdsstemning rådde, en blanding av glede og takksemd for det banen hadde hatt å si, og vemod over at det nå var slutt. Så er vi stoppet på Hegeland. Filmen og folka vi ser taler sitt sterke og tydelige språk. Mannen i framgrunnen med hatt nevner vi heter Oskar Mjølund. Han hadde vært ekspeditør på Grobane og ble steinhard stasjonsmeister i Kragerø. Snart treffer vi at de velkledde ungdommene fra Vennesla. De presenterer seg for oss og forteller at de heter Rolf Syvertsen, Annelil Gunnarsen, Alf Honnemyr, Astrid Eliassen, Einar Ropstad og Marilyn Mortensen. Vi ser inn i kaféen på Hegeland stasjon. Før 1940 hadde her vært fast drift, når toget hadde langstans på Kile. Sette færre folk pris på å kunne kjøpe kaffe og en matbit her. Det samme gjorde de som kjørte gods til eller fra stasjonen. Evjebygda tek mot siste toget med flagg på halv stong. De tre kvinnene som snart dukket opp i billettet
er fra Venstre Margit Wiberg, Solveig Østerhus og Erna Mikkalsen. Og her ser vi Jakob Nygaard, kjent politiker i Vennesla. Vi hører døv i håndmusikk og ser folk skunde seg til bilene for å følge toget til Byglandsfjord. Jernbanekoret skal vi senere se og høre. Medlemmen i koret har kommet opp til Byglandsfjord med motorvogner før på dagen. Vi lette se seg rundt i den vesle stasjonsbyen, medan Harald Rike Arnesen syng songen sin om Setesdalsbanen. Et kveldstog står og venter på Byglandsfjord stasjon. Den siste passasjeren klemmer hastig rundt en venn. Vinden jager røyken ifra et lokomotiv. Noen er på reise, men de fleste blir igjen. På benken bort ved veggen sitter det to gamle menn som bare går hit for å få motion. En trofast årets jente vinker kjæresten farvel mens toget går mot Grovane stasjon. Men siste tog er gått, det gikk i 1962. For utvikling kan ingen stå imot. Det reiste slik det kom en gang i 1896. I røyk og damp og lukta kreosol. Du tøffa, trevst og trofast, langs Otra elvas bredd. Turen gikk som regel uten stående sensasjon. For ballene med gull var få og pengesekken lett. Og sjelden sto revolver med livet av stasjon. Men du band stedet sammen og alt gikk et tår. Fra Grovane opp til Byglandsfjord. Og alt gikk det noen og ventet når du kom. Men siste tog er gått, det gikk i 1962. Og utvikling kan ingen stå imot. Du reiste slik du kom en gang i 1896. I røyk og damp og lukta kreosol. Thank you.
Folkemengden på Byglandsfjord er stor. Jernbanefunksjonærer som har hatt arbeid sitt på Setesdalsbanen er her. På lista over innbedende gjester finner vi to fylkesmenn, ordføreren i distriktet, vegsjefen i Agderfylka og to distriktsjefer i NSB. Men ingen representerte sentralstyresmaktene eller NSB sitt hovedstyre. Åsmund Faremo styrte høgtida og sa at Dalen hadde ført en seig kamp for banen sin. Og han uttrykte vonbrot over at jernbaneepoken nå var slutt. Ordfører Langerak stelte spørsmålet om distriktet ville få fullgod kompensasjon for det som nå ble teket bort. Ordfører Tallaksen understreket nytten av banen både for by og bygd. Jon Ropstad, beste kunden for Setesdalsbanen, nest etter saga på Byglandsfjord, takket for godt samarbeid, og distriktssjef Jonsen gjorde greie for utviklinger som hadde ført til nedlegging. Det sommarkveld, skåming gror på lette venger over alle fjell. Mørkre og piggar inn meg stenger, inn i bringa lengten sprenger, heit og vill som eld. Skamvattnet ligger der dulramt, blåsvart djupt og stilt. Osså renn mot nutvattnet, fossar, frøser, vilt. Vi hørte Torleif H. Bjørgum spille slott Nordafjells, og Torbjørgum Lipphaus lese ei strofe av diktet sitt med samme titel. Og her ser vi familien Bjørgum. Far Torleif, sønnen Halvar, dottera Liv Helga og kona Helga, alle kledde i dalebunad. Stasjonsmeisteren på Byglandsfjord, Konrad Syvertsen, i samtale med Jon Laila. Seks år gamle Torjus A. Evje husker vel da Setesdalsbanen ble åpnet, og fortell her for Roald Skipsrud om da han vinket til første toget som gikk fram om heimen hans, Evjeplassen. Høgtida er slutt. Vi så nett Jenny og Jørgen Katterås finne inn at de tog. Folkemengda løser seg opp. En 17. mai i Moll, skrev Kristiansandsavisa Agdertiden dagen etter.
mer nedad på Evje stasjon, men vi kan litt legge til det filmen selv forteller. Trulig har han ei tår i øynekroken siste stasjonsmeisteren på Evje, Sveinung Horverak, da han her firer flagget på stasjonen for siste gang. Og vi avslutter denne hyllingsfæra med at ivlendingene tek farvel med en trufast ven og tjener gjennom 66 år. Så var eventyret slutt. Alt dagen etter, mandag 3. september, ble et arbeidslag sett inn for å rive opp skeiner og sviller. Det er de vi ser i arbeid her. Vi har gjennom filmen prøvd å få fram at banen hadde vært ei lyftestang for næringsliv i distriktet, som knapt kan overvurderes. Men alt er dermed ikke sagt. Banen var mer enn et transportmiddel. Banen hadde personligdom. Banen skapte miljø, og ble selv en sentral del av miljøet i distriktet. Evje-kvinna Sofie Lislevann skrev et hyllingsdikt til Setesdalsbanen. Vi tek her med første og siste strofe i diktet. Nei, aldri har noen så trofast vel gått, og betjent så mange i stort og i smått, som Setesdalsbanen, du var som en venn, der du rullet så lett gjennom dalen og gren. Så takker vi banen for alt hva den var, en ørliten drøm i tanken vi har, at en gang du kommer som bredspår igjen, så dalen på nytt kan få blomstre frem. Edith Tveit og Gudrun Haugen fra Evje Apotek er på vei for å hente varer fra de nye transportmidlene. Bussen. Med trist sinn og tårer i øynene tok folket farvel med banen. Men alt har sin tid. Distriktet var lovet ny og brei vei, kompensasjonsvei de kaller. Og spørsmålet folk stelte seg var, kunne den nye veien tjene distriktet like godt som banen hadde gjort? Kunne bilene, som nå var blitt sterke, raske og driftsikre, bli et like godt og kanskje vel så fleksibelt transporttilbud? Nå når over 30 år er farne, tror vi svar må bli ja, og takksomme skal vi være for det. Men like fullt, minn om Setesdalsbanen lever i hugen vår, fyller oss med nostalgi og varme gode tanker. Stasjonsbygningen og pakkbua på Evje fikk stå frem til 1972. Og hadde samme funksjon som før. Her var nå bussentralen med ekspedisjon og venterår. Men forretningsfolk og politikere fant hverandre og ble samt om å bygge stort forretningsbygg og administrasjonssenter. Og stasjonsbygningen løp vike plass og fikk den lagna filmen fortell. Samme vannlagna han hadde Moison stasjon fengt alt i 1963. Men de andre stasjonsbygningene fikk stå, og vonlig ville de få et varig liv. Gled oss med sin vakre arkitektur og minne oss om den tid denne filmen har fortalt om.